I dag så ønsker jeg egentlig bare å komme med en kort oppmuntring og en kanskje en oppfordring til deg som lytter til undervisningen min, kanskje på bibelundervisning.com eller på nettbibelskolen.com. Og egentlig utfordringen går litt ut på dette her, om du ønsker å støtte denne undervisningen og denne nettbibelskolen og så videre, og bibelundervisning.com. Og jeg har egentlig fått veldig mange god respons tilbake på at mange mennesker har fått lov til å oppleve at undervisningen har fått betydd veldig mye for veldig mange. Og jeg har fått mange gode vitnesbyrd på det. Både i Norge og egentlig her ute, der som jeg jobber faktisk i Thailand. Så, og jeg har fått lov til å se at mange menneskers liv har blitt forandret og så videre. Og mitt hjerte er at mennesker skal finne ut sin verdi i Gud. Finne sin verdi i han som skapte dem. Hvem som skapte dem egentlig. Og at de skal finne ut hvor høyt Gud elsker dem, og så videre. Det er virkelig mitt, det ligger meg virkelig på hjertet at mennesker virkelig skal finne ut av det. Finne ut at Gud elsker dem, og at de er verdifulle, og at de er skapt i Guds bilde. Og at de skal bli kjent med han. Gjennom Jesus Kristus så ønsker jeg at de skal bli kjent med han. Så det er virkelig mitt hjerte. Og Gud har egentlig gitt meg et hjerte for to folkeslag, egentlig. Og det ene er selvfølgelig nordmenn, siden jeg snakket om dette her på norsk. Men jeg også jobber i Thailand og som misjonær, og jeg jobber også innimot Burma og innimot Myanmar og innimot et folkeslag som heter Shan-folket. Og jeg har også med et hjerte der så få ut og fortelle dem hvor verdifulle de er og hvem de er i Gud og så videre. Det er også noe av det jeg gjør. Men jeg ønsker også at det skal komme enda lenger ut og nå enda lenger ut på nettet også i Norge og til nordmenn også, for jeg tror virkelig at nordmenn trenger å vite hvem Gud virkelig er. For det har vært veldig mange løgner om hvem Gud er, og det er det jeg ønsker å fortelle. Det er om hvem Gud er, og at Gud er en god Gud, og det er det jeg ønsker virkelig å fortelle om. Men jeg trenger, både for å være misjonær og for å gjøre det jeg gjør på nettet, så trenger jeg faktisk midler, og jeg trenger penger til å gjøre det. Og du støtter meg blant annet med disse forskjellige nettsidene jeg har. Jeg har tre hovednettsider egentlig, som heter bibelundervisning.com, nettbibelskolen.com og bibleteachings.com, som jeg har engelsk og litt andre språk, faktisk spansk også, på den siden. Og jeg trenger også utstyr til forskjellige ting, og ikke bare det, men også når jeg jobber som misjonær, så trenger jeg visum som koster nesten 6000 kroner i året. Og jeg trenger format og opphold her som jeg bor og så videre, og jeg trenger for å reise. Jeg bruker en del bil, og jeg reiser en del over grensa til inn i Myanmar og noen hjemturer til Norge og så videre. Så jeg har en del utgifter i forbindelse med det. Så skulle du ønske å støtte meg i dette her sånn, så bruk dette kontonummeret som jeg skal si nå, og som du ser på skjermen her sånn nå. Og det kontonummeret du kan bruke, det er dette her, det er 97 10 27 46 7 8 7. Så det er dette kontonummeret du kan bruke. Og hvis du er usikker på det jeg sa nå, så ta en titt på bibelundervisning.com også, der finner du dette kontonummeret.